Jubeltube! Å sitte i et tre alene, det kan føles litt greit av og til. Da kommer du litt unna de andre, du får være for deg selv en stund. Men av og til så prøver folk å komme opp, og det er jo kjedelig. Og da er det bare å håpe at tyngdekrafta gjør sin jobb. Det er deilig å være alene. Inn! Steiker du sterk? Takk! Jeg vil bare være med deg, Håvard. Ja, jeg vil være med deg også. Kom opp! Yes! Det er fint at du klatrer opp og